Velkommen til Boktips Live her på Gamle Nam TV, og dette møtet med Lars Saabye Christensen. Lars Saabye Christensen en av Nordens fremste forfattere. Han har fått nesten alt som mulig å få av priser, for eksempel Brageprisen, Bokhandelprisen, Amandaprisen, og ikke minst Nordisk Råds litteraturpris. Den 21. september i høst fyller han 70 år, og han aktuell med flere bøker i høst, men i dag skal vi snakke om hans nye, fantastiske roman, Vrakeren. Ta godt imot Lars Saabye Christensen. Hallo. Hei. Velkommen, Lars. Takk. I nettavisen i dag så leste jeg at det en stor roman fra den beste historiefortelleren og terningkast 6. Og mens Dagblads anmelder sa at det var magisk lesefryd, og Ole Jakob Hol i Adresseavisen sa det jeg synes egentlig var kulest når vi nå sitter her i Halvbroren, at Vrakeren halvsøsteren til halvbroren. Ikke så verst. Nei, fint. Jeg glad for det. Kan du fortelle hva altså, dette en mye større roman enn det vi snakket om i sted med Karin Fossums i omfang. Så du kan ikke fortelle liksom hele, men kan du fortelle litt hva slags roman det og litt grann om handlingen? Ja, det en hovedfortelling som foregår på slutten av midten av 60-tallet i Oslo, nærmere bestemt Gabelsgaten 19, hvor jeg selv vokste opp. Det første gang jeg benyttet den leiligheten og den gården til en fortelling, for jeg hadde lyst til å se hva som skjedde. Jeg veldig opptatt av hvor hovedpersonen min skal bo. Det innmari vanskelig. Ja, det boligmarkedet veldig vanskelig i litteratur. Ja, kan vi stoppe litt der, for du har jo tidligere hatt leilighet på Fagerborg og sånn. Ja, jeg har hatt en leilighet der, og mange av mine karakterer har bodd der og leid seg rom, og den har satt tom en stund. Men nå flyttet jeg dem ned dit for å se hva som skjedde. Og da har du sagt før at du aldri liksom, eller du skulle ikke inn i ditt barndomshjem? Nei, ganske enkelt, fordi jeg var litt redd for det, fordi det hefter så mange private, gjerne intime minner i forhold til et sånt barndomsinteriør, så jeg var redd for at jeg skulle forstyrre enhver fortelling som skulle foregå der, men så tok jeg sjansen nå for å se hva som skjedde med fortellingen, og det får leserne avgjøre om det har skjedd noe, men i hovedsak så handler det om en borgerlig, litt anstrengt familie med en hemmet, beskjeden og høflig sønn, som plutselig blir venn med en kar som heter Carl, som flytter inn i etasjen, to etasjer over. Og det vel dette mystiske vennskapet mellom disse to guttene som kjernen og hele motoren i romanen, den utfordringen de representerer overfor hverandre. Det på en måte det, og faren hans jobber ned på Bananmatisen, så jeg har kalt det for det liksom banandelen av romanen. Og det morsomme, det mange som har fortalt bokhandlerne om denne, og så sa jeg at faren var disponent i Bananmatisen, og det liksom et uttrykk som ikke så mange i... Daglig leder. Ja, daglig leder. Ja, prokurator. Ja. Ja, ikke sant. Og litt fordi jeg kunne bruke den der bananen som sto på taket der, som jo et sånt signal for Oslo og Oslo havn og en viss tidsrom. Men det det som skildringen av den ene familien og den andre familien som flytter inn, og som diametralt forskjellig fra den borgerlige fasaden som hovedpersonen befinner seg i. Ja, og det oppstår jo store konflikter og en viss
ja, ganske stor dramatikk mellom de, disse to guttene. Og så da jeg var ferdig med den delen, og jeg hadde egentlig rett og slett planlagt å skrive, nå skal jeg skrive en innmari kort roman. Rett og slett, jeg synes det var virkelig på tide. Så følte jeg... Jeg kan egentlig underskrive på alt det som Karin sa i sted. Altså det er en sånn motor som går, og en forfatter vet når det er slutt, og vet i hvert fall når det ikke er slutt. Og det var noe utilfredsstillende ved å forlate den fortellingen alene, holdt jeg på å si. Så jeg ønsket å utforske den, men ikke som i form av en biograf som kommer tilbake til byen og skal gå gjennom hovedpersonens liv. Så det ble en slags analyse av en oppvekst, et liv og et forfatterskap, men ikke minst analyse av et vennskap på så, godt og vondt. Ja, fordi du har jo, det har jo blitt både da en oppvekstroman fra 60-tallet og en samtidsroman som er liksom fusjonert. Mm. Og det handler jo om denne gutten. Ja, la oss forresten dra til Frognerbadet aller først, fordi det skjer jo noe dramatisk. Stupetårnet representerer et sted i romanen da, som jeg alltid har snakket om, men jeg er opptatt av steder, altså frisør, idrettsstadion, danseskoler, skolegårder, alle disse rommene, offentlige rommene på en måte, hvor, som allikevel er avgrenset, hvor menneskene møtes og det oppstår et eller annet. Og denne gangen er det øverste, altså tieren på Frognerbadet, da, hvor måte disse to guttene setter hverandre på prøve, og som for dem representerer en veldig stor dramatisk vendepunkt i forholdet mellom dem, og som på en måte plager dem resten av livet. Og da spør jeg deg, har du stupt eller hoppet fra tieren? Nei, overhovedet ikke. Det var ordentlig pyse. Jeg holdt meg nede i barnebassenget. Men du, denne boken heter Vrakjern, eller Vrakeren, og det henger sammen med Bananmatisen, men det er flere nivåer av Vrakjern, så fortell litt hva du har tenkt, hvorfor heter den det? Ja, det helt konkret så er det jo Vrakjern nede på Bananmatisen som velger ut, eller ikke velger ut, men velger bort. Altså en som velger, kan man si, er litt positiv handling. En vraker er en negativ handling. Altså, da tar man bort noe. Og det er det egentlig som er grunntanken i hele denne fortellingen. Hva er det vi tar bort fra det vi husker, fra vår forhold, fra, ja, ganske enkelt fra vår liv som vi ikke ønsker å ha med i vår fortelling. Så romanen handler om alt det vi ønsker å vrake, rett og slett. Det høres litt dessverre ambisiøst ut, men det var det som var grunntanken, da, uten at jeg satt og grublet på det hele tiden. Men helt konkret så kommer det jo også inn i hovedpersonens yrke. Han blir forfatter, og en forfatter vraker også veldig mye. Altså det han, forfatteren, vraker er kanskje like tilsvarende viktig som det han skriver noen ganger, altså velger. Mm. Og som du sier, denne forfatteren Jørgen Ribbe, han, jeg vet du ikke er så glad i virkelighetslitteratur, og vi skal komme tilbake til det. Jo, jeg er kjempeglad i det. Ja da, ja, men at ikke at du, ja, kanskje hvis du skriver det, da, men i hvert fall, mange av oss synes jo at denne Jørgen Ribe minner mistenkelig om en annen figur, herværende figur. Og du har jo til og med latt Jørgen Ribe få lov til å ha diktet et av dine aller fineste dikt, det om tidsforskjell. Så hva, hvorfor, og det går jo, du kan det sikkert uten at, det kunne jo sikkert jeg også, men nå er det borte. Men ja. Nei, det, når det, to klokker, det, fortell den. Hvorfor har du latt han ta ditt eget dikt?
Jeg synes det var jævla bra. Ja. fant ikke på noe annet. Men det er jo ikke bare det jeg... Det er ikke bare det jeg gjør. Altså jeg forsøker å lage et portrett av en ung gutt som plutselig vet at han er eller skal bli forfatter, eller han vet han er forfatter før han har skrevet et ord, så å si. En ikke ukjent følelse for noen. Og jeg ønsket å forske litt i disse. Hva er det som driver et ungt menneske? Hva er det som ikke nødvendigvis inspirerer, men hva er det som skyver dette ønsket om å skrive videre? Og der benyttet jeg meg rikelig av mine egne tekster og forsket litt i dem. Så hvis du tenker på virkelighetslitteratur, så er vi allerede der. Jo, men det er så, ganske mange trekk ved denne Jørgen som kan få oss til å tenke på deg. Ja, da, sånn jeg er også hemmet og nevrotisk og genert og tilbakeholden, og likte meg godt alene på rommet mitt. Men jeg vil ikke dra det for langt. Nei, for jeg kan arrestere deg i en at du ikke stemmer helt, for du sier at en stund var Jørgen Ripe på alle slepper, som ikke er et blivende sted for en forfatter. Veldig godt sagt, men du har jo heldigvis blitt blivende for de aller fleste av oss gjennom alle dine år som forfatter. Mens Ribe, ja. Han har stoppet jo, eller forsvant i hvert fall. Ja, og det er den tausheten som da på en måte er brakerens taushet, som romanens dramatikk finnes da. Og det er vel, fant jeg ut etter hvert, at det er et trekk, eller en del av veldig mange av romanene mine, at det oppstår litt fravær i dem, hvor hovedpersonen på en eller annen måte forsvinner, men er allikevel med på å dominere og prege fortellingen, og akkurat det har alltid fascinert meg og interessert meg. Men først og fremst er det jo en skildring av en forfatter som av visse grunner slutter å skrive. Og jeg begynte jo med det Ole Jakob Hoel sa, at dette kan på mange måter leses som halvsøsteren til halvbroren, eller i hvert fall for de av oss som nå tenker snart er du 70, så er det jo en fantastisk ny roman som du både kjenner og er helt ny. Og da sier Jørgen Ribe noe om det som vi har snakket om før, forfatterens evige kamp om fornyelse. Og Jørgen Ribe, eller du, formulerer det slik: ingen må fornye seg mer enn den som gjentar seg selv. Hva tenker du rundt det? Det er godt sagt, i hvert fall. Det er godt sagt, men ikke mer. Ja, men du er vel også opptatt av det? Ja, det tror jeg. Altså, og ikke sant, man har skrevet bøker i 45 år, og plutselig må man begynne å tenke at jeg har skrevet. Om jeg skrev det før, spiller ikke så stor rolle, men har man skrevet det bedre før, der kanskje det lurt å slappe av litt. Men dette kravet som jeg synes noen ganger er veldig sånn borgerlig og overflatisk, om en kontinuerlig fornyelse. Altså, hva betyr en fornyelse? Det kan være en liten forskyvning i en fortelling, det kan være en karakter som kommer inn. Fornyelsen kan noen ganger nesten virke umerkelig. Men jeg tror at de aller fleste forfattere, jeg tror de fornyer seg for hver roman de skriver. Mm. Og her handler det også om mennesker som ikke er særlig lykkelige, og jeg har sett et sted at du kalte det et sånt begrep ulykkelighet. Kan du si at dette er en roman om også det? Ja, absolutt, og det er inne på noe av denne form, hvordan
unge Ribe i romanen formes som forfatter. Og der det en snakk om dette fraværet, at han definerer ulykkeligheten som en slags som, hva skal man si, egenskapet i ham, altså et fravær i ham. Og det dette fraværet han ønsker å fylle ved å skrive, altså en brist som skal repareres. Jeg vet ikke, alle har ikke sånn selvfølgelig. Men samtidig er det som Karin også sa, at det å skrive er jo også forbundet med, og må være det på et visst punkt, glede, veldig sterk glede. Og det som du er opptatt av i mange av bøkene dine, men også her, er at, som Gro vil ha sagt, alt henger sammen med alt, men det er tilfeldigheter og flaks og uflaks, apropos ja. Frognerbadet. Altså det er noen ting som den ene dagen, helt den andre dagen er det en tragedie. Altså hvordan tilværelsen er styrt av, om ikke utholdelig lettet, så veldig mye underlig. Ja, og det er jo på en måte den siste delen av romanen hvor jeg da nærmest tviler på fortellingens gehalt, tviler på fortellingens sannhet, og plutselig ser at det er tre forskjellige versjoner av den nøyaktige samme hendelsen. Og ingen av dem er nødvendigvis løgn, men ingen av dem er nødvendigvis den fulle og hele sannhet. Og akkurat den måten å bruke synsvinkel på, å bruke karakteren som mine øyne, da, det er interessant. Mm. Som jeg innledet med, så blir det jo 70 den 21. september, og da i den forbindelse, den dagen, så gir vi ut en samtalebok som Leif Bugla har gjort med deg, som heter Tingenes musikk. Og så litt senere i høst så kommer vi med samlingen av alle dine musikktekster, som vel heter Blues for en av de dagene. Mm. Og det som var veldig morsomt for Lars og meg var at Tons of Rock, som på Ekeberg og svær rockefestival, så ønsket de, vi har lyst på en forfatter. Og så sa kontaktet til meg, så sa jeg, hva med Nordens fremste forfatter, Lars Saabye Christensen, og det var liksom idolet til han som da ringte. Så da dro vi opp på Tons of Rock, og riktig nok så ble vi satt i et telt hvor det var en spillehall langs den ene veggen mens vi hadde intervjuet, men det var like mange mennesker totalt der som her. Ja, og 12 flipperspill. Ja. Ja. Mm. Og en sånn der tivoli hvor du bokser på, så spretter den inn i veggen, så det var litt grann anstrengt. Mm. Men det jeg skulle snakke om var egentlig ditt forhold til musikk, som jo er sentralt alltid i bøkene dine også. Og jeg har tidligere sagt at, eller du har skrevet i blant annet Byens spor, at Eleanor Rigby på en måte er lydsporet til ditt forfatterskap. Mm. Kan du fortelle litt om det? Ja, for det første er det en fantastisk sang, et fantastisk kunstverk, og jeg tenker ofte på det at det, hvor sterk og radikal det var for en 13-åring å høre den sangen og lære den sangen, rett og slett. Og det at man som 70-åring kan sitte og fremdeles bli fascinert, dypt fascinert av den samme sangen. Det er ikke så mye man kan, som man liker som 13-åring, og som er like sterkt den alderen man er i nå, da. Men, all men, the lonely people, where do they all come from? Ja, ikke sant? Den stiller jo noen store, både sånn eksistensielle og voldsomme spørsmål som traff meg sånn veldig presist og nådeløst, egentlig. Altså, hvor kommer alle de ensomme menneskene fra? Altså, et sted hører de tross alt hjemme, og hva er det som har skjedd i denne bevegelsen fra å være et sted til å komme til ensomheten. Og det en sang som formulerer på så vakkert og strålende vis slike spørsmål, det er helt unikt.
Så det spørsmålet ligger som en ja, det til stede i alt jeg skriver, tror jeg. Og du har også sagt i et intervju så jeg nå at i Gabelsgatet, i ditt barndomshjem, som da det tema her, så du ut den ene siden, så sier du, der Strawberry Fields, og den andre Penny Lane, ja, det litt sånn breialt sagt da, men jeg lagde meg jo noen sånne bilder, men jeg hadde også utsikt til Gabels hus hotell, og det passet veldig fint i en roman å ha et hotell i nærheten. Så var det sykehus i nærheten, Røde Kors. Jeg hadde også tenkt å bruke den melankolien i den finske ambassaden som lå rett bortenfor, men det fikk jeg ikke til, så jeg hadde egentlig det jeg trengte på hånden. En bygård med rare mennesker, et hotell hvor min hovedperson kunne arbeide, og et sykehus hvor de kunne gå på oppdagelsesferd. Og hovedpersonen arbeidet der, men det gjorde vel du også som piccolo i sin tid? Ja, det gjorde jeg, gitt. Ja, ja, det jeg har alltid vært fascinert av hoteller, og romanen foregår jo i pandemitidsrommet og preger selvfølgelig alle relasjonene mellom hovedpersonene mine, men den foregår også på et hotell som er nedstengt, og det ga meg en sånn mulighet til å kanskje et rom som jeg ikke hadde vært inne i før, et katastrofenedstengt lite hotell i Oslo. Og vi satt jo akkurat her før vi gikk opp på sammen med Ketil Bjørnstad. Du har jo gitt ut blant annet en diktsamling og altså en CD med ham om der du har diktet om de forskjellige hotellene som du har bodd på. En fantastisk fin samling som dere også kan kjøpe på CD. Men du kan liksom ikke sant, selv når du på hotell med turné med oss eller hvem som helst, du må skrive hver dag, ikke sant? Jeg prøver å vende meg av med det. Men ja, jeg skriver hver dag. Gjør det som Karin sier. Jeg har helt klare vaner og ritualer, eller hva man nå skal kalle det. Det er jeg veldig glad for at jeg har. Det er ikke noe sånn jeg går ikke rundt og spør om jeg skal skrive noe i dag. Altså, jeg setter meg ned og arbeider og ser hva det blir. Og det betyr at du vet ikke om neste bok blir endelig den veldig korte boken, eller om det blir en ny murstein. Jeg håper i hvert fall at det blir en ny roman til neste år. Du skal ikke se bort fra det. Jeg tror den faktisk blir kort. Ja. Ok, applaus til Lars Saabye Christensen. Tusen takk. Tusen takk.